Hei og velkommen til adventskalender for menighetene i Senja kommune. Hver dag vil en person fra en av bygdene i Senja åpne dagens luke. Og hver dag vil du få møte en person vi hører om i forbindelse med juleevangeliet i Bibelen. I dag drar vi til Torsken menighet, hvor vi får hjelp til å åpne dagens luke. Hei, jeg heter Håvard Hansen, bor i bygda Torsken. I dag skal vi åpne luke 2 i kalenderen. I dag skal vi treffe Josef, han som var forlovet med Maria. Josef fikk også besøk av en engel. Jeg må innrømme, jeg ble veldig overrasket når Maria fortalte hun hadde hatt besøk av en engel. Det er så vanskelig å forstå at den hellige ånd har gjort henne gravid. Og det er Guds sønn hun skal føde. Ja, hun er gravid. Det skjønner jeg. Men hva vil folk si? Vi har jo ikke engang vært sammen. Det vet alle. Ingen kommer til å tro oss. Det beste er jo at jeg trekker meg tilbake. Lar Maria få leve det livet som hun selv velger. Ja, det tenkte jeg nå først, i alle fall. Men så hadde jeg også en drøm. Jeg drømte, og så når jeg våkna opp, så husker jeg alt helt tydelig. Jeg fikk også besøk av en engel. Han sa jeg ikke skulle være redd for å ta Maria til meg som min kone. Og han sa det samme til meg som han hadde sagt til Maria. Det er den hellige ånd som har gjort Maria gravid. Hun skal føde en sønn, og du skal kalle ham Jesus. For han skal frelse sitt folk fra deres synd. Jeg vet ikke om jeg kan forstå dette er helt. Men akkurat det sa engelen. Og så siterte han noe som står i skriftene våre, som profeten Jesaja har sagt. En jomfru skal bli med barn og føde en sønn. Tenk, det sa han for 700 år siden. Og nå skal det skje. Da jeg våknet av drømmen, så var jeg ikke i tvil om hva jeg skulle gjøre. Jeg løp straks av gårde til Maria og tok henne til meg som min kone. Det var dagens person. Nå er jeg spent på hvem vi får møte i morgen. Og hvem skal åpne luka i kalenderen? Jeg håper du vil være med oss i morgen igjen. Velkommen tilbake.